Hei, vi er Vefsn Stikk. Vi spiller alternativ jazzpug med punkeholdning. Og tusen takk for Bergenfest-stipendet. Når vi lager låter, så skriver vi sammen. Og da kommer det liksom mange ulike ideer og elementer fra oss fire. Og så blir det liksom en slags heksegryte, på en måte, til sammen, som ofte smaker ganske godt. Det var helt magisk å spille i Magic Mirrors på Bergenfest. Det var skikkelig gøy å spille i Magic Mirrors. Det var masse folk, veldig god opplevelse, masse adrenalin. Vi var skikkelig nervøse, men det var en skikkelig bra opplevelse. Men Bergen har jo også verdens beste publikum, så det var jo kjempegøy og dritkult. Planene våre for 2024 er å spille på nattjazz og vossajazz. Vi skal erobre jazzpublikummet i Norge. Og så skal vi også lage masse ny musikk som sikkert kommer en eller annen gang om en ganske god stund. Når man spiller i Bergen som Bergen, så blir man liksom litt ekstra nervøs, fordi man ser folk man kjenner i publikum, og så blir man litt sånn, oi, nå må jeg spille bra. Vi har tenkt til å bruke pengene fra Bergenfest på å lage album. Det vil si leie av studio, og nytt utstyr, og mixing, og... Massing! Og kanskje tour. Ja. Kanskje vi skal ut og reise litt?